Hejsan folkens och hjärtligt välkommen till en ny video. Nå så sitter jag på ett ställe som ni aldrig har sett för, nämligen Nordic Screens. Jag har aldrig brukt detta studio för för det är ganska nytt och äntligen har jag fått dräva fingern ut. Ja. Jag har fått fingern ut av röva. Där ja. Det är väldigt äckligt uttryck när jag tänker på, men jag har i alla fall fått igång stumpen. Man sier jo ikke det heller. Jeg har fått dreva her til å begynne å bruke det studio her, og det skal jeg begynne å bli flinkere til. Jeg skal svare på rykter om meg selv del 2 i dag. I de fleste svarene i denne videoen så kommer mye av ansiktsuttrykkene mine til å være sånn. Rett og slett fordi at man blir jo litt sånn stum. Og for å være helt ærlig så synes jeg det sykt ekkelt, fordi jeg vil ikke vite hva folk går rundt og sier om meg. Men ok, let's pop the cherry. La oss svare på noen rykter. Her er det en som skriver at ryktet hun har hørt er at jeg begynte å børste håret bare fordi jeg fikk kommentarer på det i videoene mine. Jeg holdt på med YouTube i 4 år. Jeg har fremdeles det samme håret. Nei! Er det noe jeg bryr meg minst om i denne verden, så er det randoms som kommer og forteller meg om at jeg ser rar ut, eller at jeg burde børste håret, eller at jeg burde sminke meg annerledes, eller at jeg ikke burde ta tatueringer, eller at jeg burde farge håret mitt, eller at jeg burde sminke meg finere, eller at jeg burde kle på meg annerledes. Jeg har børstet håret et par ganger, men det er sjeldent jeg gjør det. Og hvis jeg børster håret, så gjør jeg ikke det på grunn av dere. Jeg er glad i dere, men så glad i dere er jeg ikke. Jeg har hørt at du ikke vil ha familie når du blir eldre. Ok. Nei. Det stemmer ikke. Jeg har veldig lyst på en familie. Grunnen til at jeg ikke har begynt å starte den da, er fordi at jeg tenker at jeg fremdeles er 15 år. Noe jeg ikke er, men... Men jeg vil leve ut YouTube-drømmen min, og jeg er ikke klar for å få baby enda. Jeg er nødt til å ta meg sammen selv, og kunne klare å leve et ordentlig liv, og spise sunn mat og ha rutiner, før jeg kan ta vare på et annet menneske, tenker jeg. Veldig merkelig rykte, men ja. At du har stjålet noe fra en butikk? Ja, det har jeg gjort, men det gjorde jeg da jeg var ganske ung. Jeg har ikke gjort det nå i senere alder. Jeg var sammen med noen veninner på ungdomsskolen, og vi stjal sminke fra Coop Megan, som var på senteret vårt. Ja, så det er jo noe jeg skjemmer over. Vi ble jo indirekte catchet litt, fordi når vi hadde holdt på et par dager, vi var den banden som kom tilbake igjen, ja. Så fjernet de den sminkehylla og satt den rett ved siden av kassene. Så... Du har hatt sex med over 10 personer. Ja, det har jeg. At du mistet jomfrudommen din når du var 12. Nei, jeg mistet jomfrudommen min da jeg var 15 år gammel. Rett før jeg ble 16. Og det var med en kjæreste som jeg hadde vært sammen med i 1 år. Det er derfor jeg er litt sånn nære på at hvis du skal ha sex for første gang, ha det med en kjæreste du har hatt en stund. Ikke la det være random på en fest, fordi det er noe du kommer til å angre på. Jeg lover deg. At du har sex hver dag. Jeg har... Ikke sex hver dag, selv om jeg skulle ønske det, for det er jo godt. Men nei. Så heldig er jeg ikke. Og jeg skjønner ikke hvorfor dette her er et rykte, fordi det er ingen negativ ting å ha sex. Så slutt å slutshame andre jenter. Jenter, vi er på samme lag. High five for faen når en veninne får sex. At du har solgt trusa di? Nei, men jeg har vært inne på tanken flere ganger. Hvor fett hadde det ikke vært å tjent enormt med cash på å selge trusene sine til random grisede gamle mannfolk? Jeg vet jo ikke hva de skal bruke disse til. Bruk de til hva faen du vil, om du vil sniffe de, eller kømme de, eller om du vil gjøre hva faen. Gjør det. I don't care, så lenge jeg ikke får bilder av det, liksom. Nå sier jo ikke jeg at det her burde være alle jenters sommerjobb. Det er ikke det jeg mener. Markus, kunne du ha solgt trusene dine for cash? Ja. Ingen dum idé. Så lenge jeg liksom ikke får det opp i trynet at han sitter og... Ja, nettopp! Så ja, greit. Du har tatt silikon i puppene. Tusen takk for at du sier det, men nei. Jeg vurderte det en periode, men tenker at jeg tror ikke jeg har lyst til å gjøre det lenger. Fordi jeg tror ikke at det kommer til å hjelpe meg på noe som helst måte. Fordi grunnen til at jeg ville ha det før var fordi at jeg så meg selv som mindre kvinnelig. Fordi jeg hadde ganske små pupper. Jeg har fremdeles ganske små pupper i mine øyne. Men så tenker jeg at, ok, hva da hvis jeg får pupper og jeg ikke føler meg mer kvinnelig? Hva gjør jeg da? Da har jeg dritt meg ut og betalt 60 000, ja. Ok, kanskje ikke 60 000. Men you get the point. Jeg tror at så lenge du er fornøyd fra hjerterota og ut med deg selv, hvis du aksepterer deg for den du er, så kan du se ut som en hvilken som helst creature, og du er fornøyd med deg selv. Og det er litt den typen jeg er på vei til å bli, og håper at jeg kan bli snart. At du har sittet i fengsel? Nei. Jeg vet jeg er sykt badass og sånn, men nei.
Jeg har aldri sittet i fengsel. Jeg er for pingle til å do crimes. Jeg har så ekstremt respekt for politiet og de autoritære rollene vi har i dagens samfunn, at hvis jeg gjør noe og det kommer bort en politimann eller noe, så blir jeg helt edru. Jeg blir helt free for crime og kjempesnill. Det var veldig mange som skrev at jeg hadde tatt plastisk kirurgi i rumpa. Og så tenker jeg sånn, det er så gøy at dere sier det. Jeg måtte til og med legge det ut på Instagram og bare avkrefte det med en gang. Men jeg synes det er veldig gøy at dere tror at jeg har tatt silikon i puppene og i ræva. Fordi at det betyr jo bare at jeg har en svær ræv og jeg har pupper, liksom. Og det blir jeg veldig, veldig glad for. Så det... Thank you! Men nei, jeg har ikke gjort noe kirurgiske inngrep i det hele tatt, bortsett fra å trekke en tann. Ellers har jeg ikke gjort en dritt, og det er jeg veldig fornøyd med, og så har jeg tenkt å leve videre. Så. At du har onanert og fingret deg selv siden du var syk. Det også synes jeg er litt sånn teit at man sier sånn, jeg hørte et rykte at du startet med sånne ting når du var så og så liten. Fordi at alle barn utforsker, jeg er veldig sikker på at du også i barnehagen satt og bare gutter starter når de er ett år og sitter og leker med tis. Altså, det er helt normalt, det er i vår natur. Så skål for det. Naturen er flott, orgasmer er deilig. Skål, let's move on. Du har hatt anal. Det var veldig mye sexspørsmål her, men ja, jeg har hatt anal. Det er noe av det jævligste jeg har gjort, og det her også har jeg snakket om på YouTube flere ganger. Ikke til å anbefale deg. At du har vært gravid, men tok abort? Nei. Jeg har aldri vært gravid. Jeg har vært veldig flink til å passe på det, med å gå på prevensjon og sjekke meg og sånt. Så nei. Det er også veldig mange som skriver at jeg og Markus har hatt sex, og at vi har vært sammen mange ganger, og at det er grunnen til at vi bor sammen, og at vi har et hemmelig forhold og sånt. Jeg skjønner ikke helt hvorfor dere er så utrolig opphengt i Markus. Markus, du er jo en fantastisk person. Ikke sant? Vi har masse sex. Kan jeg ikke si det da? At når du var på en fest på Løkka, tisset du på en benk utenfor kåken hans. Jeg fester aldri på Grünerløkka. Jeg har vært der et par ganger bare, og det har ikke vært noen benk der, så vidt jeg kan huske. Det er mange som også skriver at de har hørt rykter om at jeg ikke synes YouTube er gøy lenger, fordi at jeg ikke legger ut så mye videoer som det jeg gjorde. For dere som ikke enda har fått det med dere, så har jeg hatt et stort prosjekt sammen med TV Norge, hvor jeg har hatt live-program, så å si hver eneste dag, i 3 måneder. Det er grunnen til at jeg ikke har lagt ut noen ting på YouTube. Dere vet selv med de YouTuberne dere følger som har skole, mange av de kunne ha lastet opp oftere hvis ikke de hadde gått på skole. Jeg også kunne ha lastet opp siden jeg bruker like mye av min tid som det folk som går på skole gjør, ish. Men jeg har sosialangst, noe som gjør meg veldig sliten etter jeg har vært med mange mennesker. Og det å ha en jobb fra 8 til 4 har aldri vært min greie, men jeg gjennomførte det. Jeg er veldig, veldig glad for at jeg gjorde det, og jeg har lært sinnssykt mye om meg selv. Men det var en fryktelig stor utfordring for meg, og det gjorde meg veldig, veldig sliten. Jeg måtte komme med nye ideer hver eneste dag, og når du skal gå tenke kreativt, nye videoer, nye innslag hver eneste dag i cirka 3 måneder, så blir man helt utmattet, også i tillegg til da at jeg også blir sliten av å være rundt mennesker hele tiden. En topp dag for meg er å sitte på rommet hjemme, spille inn videoer, redigere og se på serie og spise digg mat. Helt alene. Det er liksom, da trives jeg best. Så nei, jeg er alldeles ikke lei YouTube. YouTube er min passion in life, og det er det jeg digger mest. Det kan hende at det kan se ut som at jeg ikke trives så godt med det lenger. Men det vil jeg bare si at det er ikke sant. Men jeg er inne i en fase nå hvor ting... Altså, jeg har i mange år slitt med depresjoner og så videre. Jeg skjønner hvorfor jeg sitter sånn her. Og det er litt sånn smålig tilbake nå som vinteren kommer og sånn. Sånn at jeg er inne i en sånn perioder hvor ting er litt sånn... Pluss at ting er litt vanskelig i familien min akkurat nå. Og det gjør meg ikke her oppe hele tiden. Men selvfølgelig så... Fake it till you make it, på en måte, da. Jeg vil også være ærlig med dere og fortelle dere om grunnen. Jeg vil ikke sitte her og si at alt er kjempebra. Jeg bare er en person som ikke smiler lenger. Jeg vil være ærlig med dere, og det er i hvert fall grunnen. Så nei, jeg er ikke lei YouTube. Jeg kommer ikke til å være lei YouTube på lenge. Trives kjempegodt med YouTube. Digger dere, digger hele greia. Sånn at dere trenger ikke være redde for det. Så er det avkreftende. Ok, fint. Jeg filmer nå, ja. The struggle må filme på Nordic. Alle skal inn hit. Fuck no, jeg har boket det studio her, ok. Jeg har hørt at du hater jul. Nei, du er inne på noe, men nei. Jeg hater ikke selve jula.
Jeg bare misliker julaften, nettopp fordi at dette er en dag hvor det forventes masse kjærlighet og familie og omsorg og gaver og glede og mat. Og det er så utrolig masse forhåpninger til ting. Og julen dreier seg om familie, og jeg har ikke feiret med familie siden da jeg var 14 år eller noe. Etter det så har jeg enten feiret jul med en eller annen kjæreste, eller så har det vært det første fosterhjemmet jeg bodde i, eller så har det vært med Ingen og Tor Olav nå de siste årene, noe som jeg er veldig glad for. Så selve julaften er jeg ikke så veldig glad i. Men ja, jeg er glad i jula, bare ikke julaften. Og så kom det kommentarer her som jeg reagerte kraftig på da jeg, for jeg har lest jo litt etter hvert som dere skrev. Og her er det en jente som skriver: synes ofte jeg ser på Jodel at folk klager på at du bytter ut hvem du henger med. Tanker? For det første, fuck deg, fordi jeg har fortalt verden at jeg ikke har Jodel, og det er en grunn til det. Ikke fordi at jeg blir lei meg, men fordi at det begynner å sette i gang tanker hos meg som er sånn: oi, stemmer det? Er det sånn jeg er? Questionable meg selv, og måten jeg er på, og så videre, og så videre, og så videre. Jeg har ikke hatt den appen siden sommeren, og jeg synes det er så sinnssykt digg. Men i hvert fall, jeg synes det var litt gøy, fordi at folk klager på at du bytter ut hvem du henger med. Og så tenker jeg sånn, hvorfor det? Går det utover ditt personlige liv? Hvis du er en av de som skriver om meg at jeg bytter ut vennene mine på Jodel. Hvis jeg spør deg, plager det deg på noen måte? Og hvorfor det? Og hvis ja, burde ikke du ta tak i deg selv og tenke, hva er det som er viktig med mitt liv? Fordi jeg måtte bare spørre Markus og Ole. Bare sånn, ja, har du lest det her liksom? Er det folk som har sagt det der? Da sa Ole at ja, det var noen som hadde sagt at det virket som at du bytta ut venner så fort det kom inn noen nye, eller et eller annet sånt der. Og jeg bare sånn, hvem er det dere snakker om? Er det Isabel liksom? Fordi hun er den ene venninna jeg har fått nå i det siste som jeg har klikket ekstremt godt med. Og hun har jeg vært venner med siden sommeren. Ellers har ikke jeg fått noen nye venner nå som jeg henger med, eller som jeg tar bilder med, eller viser på YouTube. Så jeg tenker, hvor er det dette her kommer fra? Og så tenker jeg, hvis jeg får nye venner, så betyr det mindre prioriteringer til ganske mange andre venner. Fordi at man får en til man skal fordele tiden sin på. Men jeg tenker bare så, hvorfor skal jeg sitte her og forsvare meg selv hvordan jeg henger med mine venner? Jeg synes det er så teit. Hvorfor bryr folk seg om hvem jeg henger med? Er jeg så interessant? Really? Really? Bare, oh my god. For noen uker siden så utlyste jeg en sånn, hei, nå søker jeg en venninne som også sliter med det samme som meg, sånn at vi kan sitte og relatere, snakke litt om psykologi, psykologer, angst og litt sånn der. Jeg har ikke treffet hun enda, men jeg vet at når jeg tør å gjøre det, for nå snapper vi bare, så kommer jeg til å være kanskje mer borte fra kollektivet. Har jeg byttet ut det jeg bor med da? Fordi at jeg går og møter en annen person? Er det sånn du... Er det... Jeg bare tenker at veldig mye av det som blir sagt og skrevet om offentlige personer er så overdrivent, fordi det vises så godt, fordi vi er offentlige personer og vi viser det til dere. Men tror du faen ikke det er? Det er sånn, åh, alle YouTubere sliter med angst, og alle YouTubere klager. Alle gjør sånn. Mange har problemer med psyken sin, men det vises ekstra godt fordi at vi deler det sammen med dere. Men jeg bare tenker sånn, vær så snill, greit, snakk nå om videoene mine og contentet mitt, om dere synes at det er dårlig eller ikke, eller whatever, men å sitte og diskutere og klage over at jeg bytter ut vennene mine, hva faen har det med deg å gjøre da? Oh my god! Da er det nesten mer ille å miste jobben sin. Og hvis jeg hadde mistet jobben min, hadde det vært sånn, å herregud, hun der har mistet jobb. Hva så? Det går ikke utover dine karakterer. Du mister ikke din jobb av den grunn. Hold deg fast. Åh, folk henger seg opp i så utrolig mye rare greier. Jeg blir helt matt. Jesus Christ, det må være slitsomt å tenke på alle andre, og hvem faen de henger med. Jesus Christ. Ja, jeg blir gal in my head. Men ja, hva så da med bytter ut vennene mine? Det betyr at jeg er en ræva person. Hva så? Går det utover deg? Nei, så kjeften din. Her er det en som skriver at de har ligget med Tix. Jeg kan forsikre deg om at det kommer du aldri til å være redd for. Det kommer aldri til å skje.
så det er ingenting å være redd for. Så det er ikke noe problem. Andreas er en hyggelig fyr, men not my type. At du er pervers. Ja. Det vil jeg si her. At du leker full ofte. Ja, jeg er 25 år, og jeg leker fortsatt at jeg er full. Så mye rart. Jeg blir... Hvorfor skal jeg leke at jeg blir full? Jeg er 25 år gammel. Og her kommer det også en del som jeg er ganske lei av å høre, som jeg bare har gitt opp å forsvare egentlig. Og det er mange som mener at jeg faker at jeg har angstlidelser. Da får du lov til å tro det. Det driter jeg i. De som sliter med angst kjenner seg igjen i det jeg sier, og det hjelper det, og det er det som teller for meg. Og jeg får tømt meg. Så det er helt greit. Hvis du mener det, eller hvis noen mener det, så er ikke det noen ting jeg bryr meg om lenger. Det er helt greit. At du ser ut som en hore på fest, det gjør jeg sikkert. Hvis du syns det, så er det din mening, og det er ikke noe jeg kan gjøre noe med. At du har 1234 barn, det er helt riktig. Sorry. Det er som er teit! Hva skal man si, liksom? Det er det rareste. At du er sammen med Ex on the Beach Henrik? Nei, han er sammen med Ulrikke Falk, men hvis du trodde det var meg, så takk. Ulrikke er en søt jente, hun. Da tror jeg dere hadde hørt om det, for å si det sånn. At du er gravid med Aune fra Skal vi danse? Ja, det stemmer. Vi venter tvillinger. Vi venter tvillinger! Aune fra Skal vi danse? Så nydelig. Elsker jeg henne. Ja. Yes, men det var videoen, folkens. Jeg håper at dere likte den. Gjerne sleng opp en tommel opp. Husk å trykke på abonner-knappen og den lille bjelleknappen. Sånn at vi kan være venner for alltid, og dere får opp varsler når jeg legger ut en video. Tusen takk for at du så på videoen. Håper at dere likte den. Så snakkes vi neste. Hei då!